Ja, i denne videoen her så skal jeg ta for meg litt kort om rapporter for å bygge litt videre på det jeg snakket om i den forrige videoen der jeg snakket om spørringer. Som alle vet så er jo tabeller der man lagrer all dataen man har i en database. Alt av data som skal lagres må ligge i tabeller. Og da kan du bruke spørringer når du skal hente ut spesifikke data fra den tabellen. Du har også noe som heter rapporter. Rapporter, de kan benyttes når du vil vise fram data til en eventuelt bruker eller kunde, eller hvem enn det skulle være. Fordelen med rapporter er at de kan settes opp dynamisk, sånn at du kan faktisk hente ut filtrerte rapporter, som i praksis nesten vil da gjøre det samme som en spørring. Men hvis du kun skal lese dataen og ikke sitte og jobbe med dem, så vil det være mye lett, kan du gjøre det mye mer lettlest i en rapport. I en spørring så får du gjerne opp i et mer likt Excel-format. Om du skulle jobbe med Excel, så kunne det vært en fin måte nå. Da kan du faktisk bare kopiere det ut, ta spørringen inn i Excel, lime den rett inn. Men hvis du skulle sitte og jobbe med mye data nå, ha det ned i en sånn lang liste sånn her, så kan det være litt traurig å lese. Det var lett å lese feil på linjene etter hvert hvis det er mange felt med data, og så videre. Der kommer rapporten inn. Nå så ser dere her at det jeg har ikke lagt inn så mye data, litt testet det bare. Men to av ankomstene, de ankommer i dag, den 29. i dag, jeg tar opp videoen nå. Så hvis jeg har på hovedskjermen mitt her nå, så har jeg laget knapper som åpner spesifikke rapporter. For eksempel dagens ankomster. Der har jeg satt opp en rapport som viser alle seg i dag. Da hvis vi går dit, så ser vi at da får vi opp kun to kunder. Det er en veldig enkel og skikkelig måte å få lest ut. I tillegg så har du muligheten for å legge knapper slikt inn i rapporten. Sånn i likhet med det du kan gjøre i skjema. Så da har jeg satt opp en knapp for å enkelt lukke rapporten for å gå tilbake til hovedskjemaet. Men jeg har også en knapp der jeg henter ut et skjult felt. Jeg har fått vise dere i designmodus her nå. Hvis du ser nøye etter her borte i kroken her, ser vi at det er et lite felt som heter tekst-ID. Det den gjør er at den henter ut ID-en fra kontrollsøsteren, order ID, da fra den tabellen her. Hvis vi trykker på, kan dere vise det? Hvis jeg trykker på report, så ser du at da har vi en record source her. Record source er dagens ankomster. Da vil jeg altså si at kilden for denne rapporten her, det var en spørring som jeg satt opp, den finner vi her, som hentet ut dagens ankomster. Da kan vi se på designmodus der bare kjapt. Da ser vi at det hentet ut de ønsket feltene fra ordretabellen. Og så har jeg satt opp kriteriet date. Date returnerer dagens dato. Ankomst må tilsvare dagens dato da, i andre år. Det vil altså si at det eneste du kommer til å få opp her, det er dagens ankomst da. Da ser vi at alle tekstfeltene her nå, de er knyttet til, med kontrollsource da, til forskjellige da, felt fra den spørringen. Så hvis jeg nå da trykker på åpne faktura her, kan jeg fortsatt gå opp og klikke rundt den der. Så ser vi at det eneste den gjør, er at den bruker noe som heter do command, som kan brukes blant annet for å åpne rapporter, lukke databasen, åpne spørringer, og så videre. Så åpner den en rapport som heter rapportfaktura. Den åpner den i vanlig rapportmodus. Og her har det et kriterie, det at den order ID fra spørringer, den må tilsvare tekst ID som er på den rapporten her. Eller som var valgt på den forrige rapporten, men jeg. På den som er valgt på den rapporten her, ja. Så den tekst-ID da, og order-ID på den fakturarapporten, det må tilsvare hverandre. Den kan vi teste i praksis, hvis vi går i rapportmodus, trykker på åpne faktura. Da åpner en annen rapport seg. Her oppe ser du rapportfaktura. Og det er en filtrert rapport. Hvis du tar vekk filteret nå,
Så du ser at da kommer det opp data for hele gjengen. Det ønsker vi se. Vi vil kun ha data for den spesifikke ordren. Hvis vi setter på filter 1, da ser vi at da kommer det kun opp dem som Gruffalo har kjøpt. Når den to netter på Bjørnebu og 8 frokoster, for han ville ha 4 frokoster per dag når han var sulten, og 1 sett sengetøy, for det betaler vi bare for en gang. Nå er det totalt pris alt der. Så går det designmodus på denne rapporten her, så ser vi at da er det satt opp, det hentet ut varene og sånn fra den varelinjetabellen her. Da må det også tilsvare, så det må som sagt tilsvare da med order-ID-en. Da får du kun varelinjen sånn fra den ene spesifikke ordren. Og det vises pent da en rapport som brukeren kan få. Det ser jo mye penere ut det her for en eventuell kunde enn å få printet ut en tilsvarende spørring da. Da vil dataen sett noe slikt ut bare med de samme feltene da. Det er jo ikke noe pent. Det som også er litt fint med rapporten er at som dere så i det tilfellet med den rapportfakturen her nå, så går den til å sette opp filtrering. Det har flere bruksområder. Hvis vi går tilbake til hovedskjema her, så ser vi at vi har jeg lager en knapp her for å søke opp ønska bestillinger. Så jeg bare prøver å trykke på den nå uten å fylle inn noe, så ser vi at da kommer absolutt alle ordrene som da lå i ordretabellen, 4 stykker ser du, den kommer opp. Men hvis vi prøver oss da, for eksempel på å søke opp fra, hva som du passet var bestilt hjemme. Her ser du at Bjørnebu for eksempel var bestilt da. Si da for eksempel velger romtype her nå, Bjørnebu, prøv å søke nå. Så ser vi at da får vi kun opp den ene som er der. Med at jeg har byttet til stabbøret, så får du opp den ene som var der. Og det at mer data nå får teste med, så ville jeg selvfølgelig fått opp absolutt alt. Men nå som sagt er det ikke så mye data som ligger der da. Da får det bare opp litt. Ja, hva skal jeg si da? Jeg kan vise dere hvordan den knappeventen er der. Der er det satt opp med en... Hva skal jeg kalle det da? Det bygges opp en SQL-setning for å filtrere. Den knappen som trykkes her, det er button søk eller sok. Da ser du at den sjekker valgene her. Da sjekker den de forskjellige tekstboksene som ligger nedover her. I praksis da, hvis den er tom, da tar den bare at navn må være like, og så fnutter av stjerne. Det vil altså si at den henter ut alt. Og hvis ikke, så sier den at navn må være like stjerne, og det brukeren har skrevet inn og så stjerne igjen. Så det vil altså si at for eksempel om jeg hadde søkt opp Ove da, så kunne jeg fått opp Ove Øystein, Lars Ove og så videre, så lenge Ove er inne. For den saks skyld så kunne jeg fått opp Steinar Over også, for den saks skyld, fordi at Ove ville vært det etternavnet. Sånn er egentlig samme nedover hele linjen her, telefonnummer, at hvis disse velges noe, så henter den alt. Hvis disse så søker den opp det spesifikke som tastes inn, og godtar alt før og etter da. Så hvis du søker opp et spesifikt nummer, så spiller det ingen rolle om du skriver pluss 47 foran, eller 0047, så lenge det da bare er lagt inn de vanlige 8 siffrene. På samme måte, hvis du kun hadde husket 4 av tallene, så kunne du søkt opp det for å få opp alle nummer som på en måte inneholder de 4 tallene på rada. Så jeg satt opp så du må søke på data, jeg satt opp litt feilmeldinger da, for å gjøre det litt enkelt for meg selv, at hvis de skal bruke data, så må man velge om det skal være avreise eller ankomst de vil lete på, og de må fylle inn på en måte begge dataene for å få en periode å se fra da, for eksempel først i femte da til åttende i åttende, for eksempel da vil de tatt alle mellom der, for da ser du her var jo jeg på en måte datotype, om det skulle være avreise eller ankomst, og sen fra en til dato. I tillegg, siden jeg bruker dato for å sette opp setninger, så har jeg brukt funksjonen format for å gjøre dem explicit til,
til amerikansk dataformat. XS er dessverre litt dårlig på datoer, så det, jeg ser alltid det fungerer så bra når du bruker norske datoer direkte i koden. Så for å være sikker på at det blir korrekt, så har jeg gjort om til amerikanske. Og da ser vi nederst her, så settes det opp en setning, en filtersetning. Det er i praksis det samme som en select-setning. Det er rett og slett på at det er uten den select, for det legger på litt senere. Det er henten på en måte at feltet navn må være likt variabelen navn som vi satt opp her oppe. Feltet telefonnummer må være likt variabelen telefonnummer. Og det er også samme grunnen da, til at jeg legger inn alt her oppe i variabelen direkte. Da. For da slipper jeg å måtte begynne å lage if-setninger her nede for å avklare hvordan stringen skal se ut. Da. Så da opprettes den her. Da ser du her nå at når jeg lager en select-string, går jeg rett og slett sier at jeg skal hente alt fra order-tabellen, og hvor, så legger jeg på SQL-filter her da. Da må navn være lik navn, telefonnummer lik telefonnummer, og så videre. Det gjør jeg egentlig kun av en grunn. Det er for å sjekke om det er noen oppføringer, for hvis jeg vil si åpne rapporten da, hvis den record count er null. Da er det jo ingen oppføringer. Det er jo i svits å åpne en tom rapport. Det der her, så bruker jeg do-command igjen for open report. Ja, da åpner jeg en baserapport, der jeg i praksis egentlig har hentet ut alt fra ordretabellen min. Og da har jeg et with reports, ser du her, den baserapporten. Så setter jeg på et filter. Da bruker jeg SQL-filteret her, som er satt opp der. Det er derfor ISI satt opp som en select-string, for det vil ikke fungert når du skal bruke det som et filter. Da må du kun ha feltnavnene og de ønskede dataene du vil filtrere på. Og så filter on, setter jeg til true. Da vil filteret stå på. Det blir gjort etter at rapporten er åpen, for at ISI ser, så vil den ikke finne rapporten. Men det gjøres så fort at du som bruker vil ikke rekke å se det da. Derfor, hvis jeg søker opp det ønsket her, så kan vi se på. Hvis jeg kan ta vekk den igjen, så søker vi opp stabbere, da får vi bare en, men da ser vi at filteret er valgt her. Så hvis jeg hadde tatt vekk filteret nå, da får vi alle bestillingene igjen. Så med andre ord da, så vil en rapport siden bruksområdet til en viss grad overlappe spørringer, i den grad at det ofte kan brukes til å hente ut spesifikke data som du ønsker. Men rapporter brukes da som sagt gjerne til ting som skal printes ut, gis til kunder, og så videre sånn. Da ser vi at på rapporten her, så ser vi at det er satt opp rekordsøs på basespørring da. Da ser vi at filter også er lagt inn her, siden det ble åpnet sånn. Og mer enn det var det kanskje egentlig så å si om rapporten. Så hvis du har noen spørsmål, så kan du eventuelt legge igjen i kommentarfeltet.